Det er sånn, Thomas fra My Silly Destiny her. Jeg er med Sebastian. Sebastian er sønnen min. Han er 9 år gammel. Og i dag skal vi gå gjennom en ny serie som heter Childhood Memories. Det er da denne serien som vi starter i dag. Den serien handler rett og slett om at jeg skal vise Sebastian min barndom. I dag starter vi med det jeg likte å se på TV. Gjerne barne-TV, og ting som var laget for barn som gikk på andre kanaler enn det vi hadde i Norge da. Så noe av det her er på engelsk, men Sebastian kommer sikkert til å forstå det lenge. Er det noe du kjenner til som er veldig gammelt, som du tror er på denne lista her? Theodor? Ja, vi får se. Jeg var veldig glad i Theodor da jeg var liten. Theodor er en norsk puppet, rett og slett. Men vi får se om han dukker opp i lista her. Jeg tenker vi bare kjører på. Så det her er da det jeg likte å se på da jeg var liten. Det her er da et tidligste, forresten. Serien her for Inspector Gadget. Det handler om en politimann som var et halvt menneske, halvt robot. Han hadde masse interessante duppeditter, for eksempel et helikopter i hodet. Eller det vil si en propell, som gjør at han kunne fly. Og så hadde han mye rare ting, for eksempel i alle fingre hadde en spesiell funksjon. Og han bekjempet kriminalitet, gjerne en fyr som heter for Mr. Claw, som leder en organisasjon som heter for Man. Og han gjorde det bestandig sammen med nesa si, som var jenta, og så hun hennes. Han var da ungen. Det var veldig bra når jeg ble liten. Nummer 9. Portveien 2. Det var en norsk barne-TV som hvis dere har hørt om Slow TV, hørte om det her, Sebastian? Nei. Det er en veldig norsk TV-begrep. Ting gikk veldig tregt. Det her er da Jarl Goli. Dra i snora, står det. Han var en av de som ledet det programmet. Dette blir spennende. Han bodde i det huset som heter Boksen, sammen med Eli. Og så kom det en mann som heter Terje etter deg. Velkommen, jeg sier til deg. Vil du være sammen med meg? Her i portveien 2 kan vi bygge og bo. Her er fint, kan du tro. Det var alle norske barn veldig glad i når jeg var liten. Nummer 8. Oi! Nummer 7. Redda Joppe. Det er en svensk barne-TV som var veldig populær i Norge på slutten av 80-tallet. Det handler om en komplett idiot av en unge som mistet bamsen sin i hver episode. Og hver episode handler om at han skulle prøve å finne bamsen sin. Skjønner ikke hva han driver med. Nei. Han gikk i leisen for å sette Joppe da, ja. Ja. Han gjør det. Og så blir det kjemperegg når han faktisk blir med heisen ned. Mm. Og det skjedde hver episode. Han mistet Joppe på de dummeste måtene. Nummer 6. Mm.
Theodor, eller? Theodor? Nei, ikke Theodor. Fraglene. Åh, ja! På engelsk heter det Fraggle Rock. Ja, jeg har sett det da før. Har du det? Ja. Hva, da var det sånn også? Nei, ja. Jeg hører ikke hvordan melder det da. Du hørte det? Det er fraglene. De har bodd med hjelperene sine og skryttet dem, heter det. Men det her var gorgene. De var kjempeskummelt når vi var liten. Så de var egentlig veldig dumme, da. Men de var også veldig store. Så de prøvde hele tiden å ta av fraglene. Synge daglang. Ja, stemmer det. Jeg leker daglang. Nummer 5. Det er det sånn. Ups. Turtles? Ja, Turtles. Ja, Turtles er godt øyne. Det er ganske gøy med Turtles. Ja, Turtles, det var veldig kult. Alle barn var utrolig glad i Turtles, og det er de faktisk i en dag da. Det går på Disney-stjerne. Okay. Så det er ganske populært. Men du ser at grafikken har endret seg litt. Det ser helt sikkert ut. Det ser ut i dag. Så har vi på denne filmen som kjennes på. Turtles. Yeah. Turtles. Kommer du filmen, tror du? Ja, vet du at jeg skal få den kanskje fem. Nummer 4. Det var veldig, veldig, veldig glad i. Best. Ja, jeg var det. Akkurat sånn litt i sted. Det her ser du ikke i dag, men jeg synes. Ja, det er kanskje veldig i dag. Men jeg ser at det er litt Dragon Wars. Alt det der er grenser. Så det der er akkurat sånn som ser ut i dag. Ok, kult. Og at introen er litt annerledes. Kommer til. Den tror jeg du kan gjøre til. Nei, Onkel Skrue. Ja, det var Onkel Skrue, Ole Dore Doffen og BN1 og Rotor. Og alle som var med i den serien for Tales. Ja, men der er det jeg ser også på. Så bra. Eller jeg gjorde det også. Ja, jeg vet ikke at det var Doffen her. Jeg ser ikke så mange lenger, men jeg ser. Kastet jeg ned i et kaldt og mørkt lager. Prøver du å se på det her, eller? Teddy og hun jenta. Fra verdensrommet. Med et vesen med prikker. Dere... Med kosmisk støv. Og tar han med til en forfrillet sky. Der gir moder natur ham fantastiske krefter. Nei, ikke det, Lui. Og lekebjørnen blir... Super-Ted! En av mine store helter når jeg var liten. Så nummer 1. Hva tror du det kan være? Det er engelsk i hvert fall. Ja. Dette var en serie som gjorde et ganske tøft inntrykk på alle barn når den kom.
Jeg kan fortelle deg litt om det etterpå, men du kjenner nok til den. Du kommer kanskje til å bli litt overrasket over hva det er for noe. Så min nummer 1 er... Åja! Flukten fra dyreskogen. Det ligger på at du kjenner til godt igjen. Det er akkurat sånne serier på Super. Ja, fordi det er den serien som ligger her på Super. Den kom når jeg... Det var på slutten av 80, startet av 90, så jeg var like gammel som deg når den her kom. Det var en serie som gjorde et veldig sterkt inntrykk på alle barn, rett og slett fordi at de dyrene det handler om her, de bodde jo i den skolen her, ikke sant? Dyreskolen her. Talking Woods på engelsk. Den... Altså, menneskene, de er jo... Vi gjør jo ganske forferdelige ting med naturen. Vi river trær og jager dyr på flukt og... Vi ødelegger livene til dyrene ganske godt innimellom. Det skjedde også i denne serien her. Og de var da nødt til å flykte til en ny skog. Egentlig en park som heter Hjorteparken, som de hadde lyst til å fære til. Og det var egentlig en veldig spennende flukt. Og det som gjorde størst inntrykk, det var rett og slett det at for første gang i en barnetv-serie, så de karakterene du ble veldig glad i og sånn, det var ikke alle som klarte å komme seg dit. Mange av dem døde faktisk underveis. Og det hadde vi ikke sett på barnetv før. Hvertfall ikke min generasjon hadde ikke sett det før. Det var første episode av Childhood Memories. Vi er tilbake neste helg. Med noe nytt. Og hva det er, det får du ikke vite før da. Jeg vet om en ting du håper på da. Du er ganske glad i spill, ikke det? Ja, Sebastian er en ganske solid gamer. Så jeg tror nok han ser frem til den uka vi skal ha topp 10 spill fra min morgen. Batman i hvert fall. Tror du det? Jeg vet det. Kanskje. Jeg vet at den er på topp 10-listen din. Jeg vet det. Vi får se. Vet det? Vi ses neste uke. Ha det bra.